Hei, hører du meg? Bra, kom litt nærmere. Så starter vi! Hei, hopp, alle mine snuter! Dere hører på Snipp, Snapp, Snute, og jeg som snakker heter Sveinung. Og den dere nettopp hørte at sa «Hei, hører du meg?», det var ikke meg, men Emil, som vant tegne- og skapekonkurransen som vi hadde under forrige lyttestund. Gratulerer med seieren! Ok, nå skal dere få en liten gåte og prøve å gjette hva som eventyret i denne episoden av Snipp, Snapp, Snute. Det handler om en gutt. Ja, og han er glad i å leke. Kanskje et flyvende teppe? Og en ånd? Og så er det en sultan og en prinsesse. Ja, jeg skal endelig fortelle den snutifiserte versjonen av eventyret om Aladdin. Og det var det faktisk Sigrid, Solveig og Åstad som tipset meg om. Tusen takk for et helt utrolig bra eventyrtips. Ja, jeg håper at det var verdt å vente på, da. Aladdin, det var et eventyr som vi har jobbet lenge med. Ja, for det var så stort. Men nå er jeg endelig klar til å fortelle dette fantastiske eventyret om magi, kjærlighet, slemme trollmenn og vakre prinsesser. Men siden dette eventyret var ganske langt, så måtte vi gjøre sånn som vi pleier med sånne lange eventyr. Vi delte det opp, men nå delte vi det ikke opp i to episoder. Men, hold dere fast, tre episoder! Ja, det er hva man kan kalle en sånn triologi. Ja, eller sånn tripp-trapp-tresko, om man vil. Men nå klarer jeg ikke å vente lenger. Jeg bare må sette i gang med en eneste gang. Og da gjør vi som vi pleier. Jeg teller til tre, og så sier vi de magiske eventyrordene sammen. Klare? Ok. En, to, tre! Det var en gang. Det var en gang, for lenge, lenge siden, at det levde en gutt et sted langt borte som het Arabia. Han var leken og urolig. Han hatet å sitte i ro. Faren hans var død, og moren hans var fortvilet over hvordan gutten ikke ønsket å bli skredder slik som faren hadde vært. Nei, denne gutten ville ikke arbeide i det hele tatt. Han hadde ingen bekymringer. Han var ikke redd for noe, og han brukte hver dag til å leke ute i gatene på torget. Denne gutten het Aladdin. En dag Aladdin var ute og lekte, kjente han plutselig en hånd på skulderen. «Er du sønn til Mustafa, skredderen?» sa en mørk stemme. Aladdin snudde seg raskt og så rett i en mage. Han lente seg bakover til han nesten falt over ende og snudde nesetippen opp mot solen. Og langt der oppe så han et ansikt. Det var en mann han aldri hadde sett før. Ja, men han lever ikke mer. Aladdin skulle til å snu seg bort fra denne fremmede mannen som hadde avbrutt ham midt i leken. Men før han fikk så mye som tenkt tanken, ble han løftet opp og kysset og klemt så hardt at han nesten ikke fikk puste. «Å, kjære gutt, jeg er onkelen din. Din far var min bror. Å, som jeg har savnet ham. Jeg har reist i mange, mange år. Over vidder, gjennom ørkner, opp breer og gjennom en hel haug med land. Og nå, når jeg endelig kommer for å møte min kjære bror igjen, får jeg høre at han er død.» Aladdin fikk ikke ut et ord. Ikke bare fordi han ikke visste hva han skulle si,
men fordi mannen klemte han så hardt at han måtte konsentrere seg om å puste. I et kort sekund holdt mannen Aladdin ut foran seg og stirret på ansiktet hans. Men som du ligner på ham. Det ikke vanskelig å se at du hans gutt, nei. Kjære nevø, jeg skal bli hos deg. Hvordan har moren din det? Lever hun enda? Hvor bor hun? Aladdin var litt overveldet, men fortalte denne merkelige fremmede mannen det han ville vite. Jo da, mor lever enda. Hun bor ned den veien der. Mens han pekte nedover veien. Her har du noen mynter. Løp hjem til din mor og fortell at jeg kommer for å besøke henne i morgen. Du må være der også, gutten min. Jeg gleder meg sånn til å bli kjent med deg, kjære nevø. Aladdin tok bena fatt og løp hjem. Idet han stormet inn døren, sa han. Mor, har jeg noen onkel? Ja, eller din far hadde en bror, men han døde for lenge siden. Jaså? Mens jeg var ute og lekte i dag, kom det plutselig en vilt fremmed mann og begynte å klemme og kose på meg og si at han var onkelen min. Han ga meg disse pengene og ba meg si at han kommer på besøk i morgen ettermiddag. Klokken 6:30 kvelden etter banket det på døren. Og utenfor sto den store fremmede mannen. Han hilste veldig høflig på moren til Aladdin og spurte hvor Mustafa pleide å sitte. Aladdin pekte på stolen i hjørnet, og mannen, med sine sikkert 2 meter lange ben, kastet seg ned på gulvet som for å be til den tomme stolen. Han kysset gulvet flere ganger og ropte med øynene fulle av tårer. «Å, bror! At jeg ikke kunne komme tidsnok til å omfavne deg!» Så reiste han seg opp igjen. Tårene var borte, og han snudde seg mot Aladdin og moren hans. «For en merkelig mann», tenkte Aladdin for seg selv. «Nå skal dere høre. Det 40 år siden jeg forlot landet. Jeg har reist i India, Syria, Egypt, og i mange år har jeg vært i Afrika. Men til slutt ble jeg grepet av en lengsel etter å få se landet mitt og slekten min igjen. Så underlig at den første jeg skulle møte var Aladdin, og at jeg skulle kjenne igjen trekkene til broren min i ansiktet hans. Så, gutten min, har du gått i din fars fotspor og blitt skredder? Aladdin ble helt rød i ansiktet. Han så rett ned i bordet. Hva skulle han liksom svare på det? Han brukte jo tiden sin til å leke. Han ville ikke jobbe. Det var jo så kjedelig. Moren til Aladdin derimot hadde mye på hjertet. Og det var som om hun hadde lengtet etter å ha noen å fortelle det til. Aladdin helt ubrukelig! Han løper rundt hele dagen. Han nekter å jobbe og tenker ikke på å tjene penger til mat til sin gamle mor. Ikke engang til å mette sin egen mage. Den fremmede mannen lyttet oppmerksomt på moren før han snudde seg mot Aladdin og sa, «Gutten min, det moren din sier om deg gjør meg vondt. Men kanskje finnes det en løsning. Jeg tror det bare er at du ikke vil bli skredder. Hva om jeg kjøper en bod til deg? Fyller den til randen med kostbare stoffer og vakre klær. Kunne du tenke deg å bli kjøpmann? Så ville jeg hjelpe deg.» «Kjøpmann?» tenkte Aladdin for seg selv. «Det høres jo mye bedre ut enn skredder. Da vil nok mor bli stolt av meg også. Om jeg tok en hederlig jobb og tjente til livets opphold. Ja takk, jeg vil gjerne ha din hjelp til å bli kjøpmann.» «Så bra! Jeg henter deg i morgen tidlig. Jeg har med noen nye, flottere klær til deg, og så tar jeg med deg inn til byen og viser deg boden, som snart vil bli din.» Morgenen etter kom den fremmede mannen for å hente ham. Han hadde med de vakreste klærne Aladdin noensinne hadde sett. Da Aladdin tok dem på seg, dro de ut i byen sammen. Den fremmede viste entusiastisk frem den delen av byen hvor de rike
og mektige bodde. Sultanens palass og utallige vakre hager. Den fremmede fortalte så mange historier at Aladdin ikke hadde lagt merke til hvor langt bort fra byen de var kommet. Men du, onkel, skal det ikke snu snart? Jeg er ganske sliten, og mor er nok bekymret nå. Ikke vær redd. Jeg skal vise deg enda en hage. Finere enn du noensinne har sett eller drømt om. Og det er ikke langt igjen nå. Det kunne ikke Aladdin si nei til. Mannen fortalte de utroligste historier, og Aladdin lyttet ivrig. Plutselig stoppet den fremmede, og Aladdin la merke til at de var innerst i en liten grønn dal omringet av høye fjell. Endelig er jeg her. På det stedet jeg har søkt så lenge og reist kloden rundt for å nå. Endelig. Nå, Aladdin, skal jeg vise deg ting som er ukjent for alle andre dødelige. Å, så spennende. Men hvorfor skulle ikke vi til en hage? Jo, men denne hagen ligger dypt under jorden. Jeg har også en tilståelse å komme med, Aladdin. Jeg er ikke onkelen din. Mitt navn er Saksir, og jeg er trollmann. Oi, men hvorfor har du tatt meg med ut hit? Her. Under bakken finnes det en hemmelig hage, fylt til randen med alle tenkelige og utenkelige skatter. Men jeg kan ikke gå ned dit. Kun en som ikke kjenner til magiens kunst, og en med et åpent og fritt hjerte, får sette sin fot i hagen. Og denne personen er deg, Aladdin. Meg? Ja. Og gjør du dette for meg, skal jeg sørge for at du blir rikelig belønnet. Alt jeg ber om, er at du entrer den hemmelige hulen og tar med deg lampen du finner der nede, opp til meg. Så er alt det andre du finner der nede ditt. Aladdin var ikke vanskelig å be. Du kan regne med meg. Flott, sa Saksir med et brennende glimt i øyet. Aladdin, samle sammen så mye tørrkvister du klarer, så skal vi lage et stort bål. Aladdin gjorde som trollmannen sa og samlet kvister, og så tente trollmannen fyr på det. Mens det brant, mumlet trollmannen hemmelige besvergelser og kastet røkelse i ilden, og røyken bredte seg utover jorda. Ostende miti hortum subterranum, ostende miti viam, ostende mi viam in horto subterrano. Plutselig delte røyken seg i to, og med ett begynte jorden å skjelve. Bakken revnet, og foran føttene sine så Aladdin en stor, firkantet stein. Midt på steinen var det en stor jernring, og med den kunne han løfte steinen til side. Aladdin trakk seg et skritt tilbake, men Saksir tok tak i ham. Adlyd meg, så vil du tjene på det. Og du trenger ikke være redd, ropte han. Men trosser du meg, er det ute med deg. Aladdin kunne sverge på at han så flammer i øynene på trollmannen, og ble livredd. Ja, ja vel, ja vel. Det jeg nå sier, må du huske. Under denne steinen er inngangen til en underjordisk hage. Og i den er det en skatt som vil gjøre den som får den rikere enn den mektigste sultan i verden. Men du er den eneste som kan løfte eller røre denne steinen. Derfor må du gjøre som jeg sier. Ok, sa Aladdin og satte fart mot steinen, men trollmannen holdt ham tilbake.
Å nei, du. Så lett det ikke, sa han. Du vil ikke klare å løfte steinen med ren muskelkraft, gutt. Nei, nei, nei. Når du tar tak i ringen, må du nevne navnet til din far og din farfar, og så vil du klare å løfte steinen uten det minste strev. Aladdin nikket mot trollmannen, tok tak i jernringen og sa, Mustafa! Mustara! Han dro steinen til side og stirret ned i en hule. Det eneste han så var en smal trapp som førte dypt, dypt ned under jorden. Gutt, når du kommer til enden av trappen, vil du se en åpen dør som fører inn i en stor hule fylt av store vaser med gull. De må du ikke røre. Du må gå så fort du kan gjennom hulen, uten å ta på noe. Og ved enden av den er det en dør som fører ut i en hage. Følg veien tvers igjennom hagen, helt til du kommer til en lang trapp. Gå opp trappen, til terrassen som er på toppen, og der vil du se lampen. Ta lampen med deg, og bring den til meg. Du kan plukke noen av fruktene på vei ut, men ikke bruk for mye tid. Og en ting til. Trollmannen tenkte seg om. Ingen vet hva slags farer en slik hemmelig hage kan gjemme. Og det ville vært svært uheldig om du ikke kom tilbake. Ta derfor denne ringen, og sett den på fingeren din. Den vil beskytte deg mot ulykker, hvis du gjør som jeg har sagt. Gå nå, og ha lykken med deg, og husk, kommer du vel fra det, har vi begge to rikdom nok for resten av livet. Trollmannen ga ringen til Aladdin, og han sprang ivrig ned trappene. Nå skulle han bli rik. Han fant døra til hulen og gikk forsiktig inn. Han så vasene med gull, men rørte dem ikke. Det var isende kaldt og helt stille. Han skyndte seg gjennom hulen og ut i hagen, og fulgte veien som førte til trappen, som så førte til terrassen. Og der, som Saaksir hadde sagt, fant han lampen. Han helte ut oljen og stakk den i lomma, og så skyndte han seg nedover trappen igjen. Og nå så han nysgjerrig rundt seg. Dette var ikke en hvilken som helst hage. Grenene på trærne var så tunge av frukter at de hang helt ned til jorden, og Aladdin hadde aldri sett slike frukter før. De strålte og skinte og lyste i alle farger. Noen var hvite som perler, andre strålte, klare som diamanter og grønne som smaragder. Noen var glødende røde som rubiner og blå som edelstener, og lyset fra alle disse fargene blendet Aladdin. Men det var totalt stille i hagen. Ikke en fugl som sang, ikke et blad som rørte seg. Ingen duft av fruktene eller av blomstene på marka. Det var ingen rådyr som sprang under greinene, og ingen bekk som rislet. Aladdin stoppet, plukket et eple og bet i det. Ei! Hva i? Det er glass, utbrøt han. Selv om de ikke er til å spise, er de da vakre. Jeg tar noen frukter med meg hjem til mor, så kan jeg vise dem til henne. Han fylte lommene sine og stappet full posen som han bar i beltet, og så skyndte han seg forsiktig gjennom hulen og sprang opp trappa der Saaksir ventet ved utgangen. Hallo! Rekk meg hånden din! Hjelp meg opp! Hei, gutten min! Fikk du tak i lampen? Ja, du skal få den straks jeg er oppe. Nei, nei, gi meg den nå! Så skal jeg dra deg opp! Ropte trollmannen sint. Det kan jeg ikke, svarte Aladdin. Den ligger helt i bunnen av lommen, og lommen er stappet full av sånne glassfrukter. Gi meg lampen, Aladdin! Gi meg hånden din, så skal du få lampen når jeg er oppe.
Saksir dro Aladdin mot seg, stakk hånden ned i vesken hans og tok tak i det han trodde var håndtaket til lampen. Han dro den til seg av sin fulle kraft, og så dyttet han Aladdin tilbake i hulen, og så ropte han trolldomsordene med full røst. «Clausus terra, te claude de unquam revertitur!» Et par sekunder senere lå steinen over inngangen, og bakken hadde lukket seg over den. Aladdin var innestengt. Trollmannen sto og stirret en stund mørkt på jorda hvor åpningen til hula hadde vært, og så... «Jeg har den! Endelig! Etter alle disse årene er lampen min!» ropte Saksir og løftet lampen opp for å betrakte den. Men det var ingen lampe. Det var en glitrende, gul banan av glass. «Hva? Nei! Det er ikke mulig! Min eneste sjanse til å få tak i lampen, og nå er den vekk! Jeg kommer aldri til å få tak i lampen nå! Så mange år av livet mitt bortkastet!» Og med det forsvant trollmannen i en sky av røyk og gnister. Da steinen lukket seg foran inngangen, skjønte ikke Aladdin hva som skjedde. Han sto og ventet på at trollmannen skulle åpne igjen, men det skjedde ikke. Aladdin følte seg redd. Han ropte og skrek. Han ble sint. Reddere, og så sintere. Han truet og tagg, men ingenting skjedde. Det var helt stille, og steinen lot ikke rikke på seg. Hva skulle han gjøre? Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Dette blir spennende! Hvordan skal Aladdin komme seg ut av hulen? Hvor ble det av Saksir? Og hva var de der rare glassfruktene som Aladdin fant nede i, den underjordiske hagen? Og nå er det bare å glede seg til neste fredag, for da kommer den andre av tre episoder av eventyret om Aladdin. Ja, altså, noen av dere har kanskje sett den tegnefilmen som er om Aladdin. Men det eventyret vi forteller, det er faktisk basert på den gamle boka. 1001 natt og eventyret om Aladdin som står inne i den boka. Ja, den er kjempegammel. Den er til og med eldre enn de eventyret som vi har om Askeladden her i Norge, for eksempel. Men nå, kjære snuter, er denne episoden av Snipp, Snapp, Snute straks ferdig. Det eneste vi må gjøre, er å si ha det på snipp, snapp, snutemåten, ja. Da gjør vi som vi pleier, da. Jeg teller til tre, og så gjør vi det sammen. Ok? 1, 2, 3! Snipp, snapp, snute. Så er denne podcasten ute!